Leksjon 1. Nyansene ved forhandlinger. God kveld, Anna. Har du hørt om de siste forhandlingene angående traktaten? God kveld, John. Ja, jeg har fulgt nøye med på det. Innsatsen er ganske høy. Ja, det er de. En britisk tjenestemann med ansvar for forhandlingene forsikret meg i utvetydige ordelag om at noe svært substansielt ville komme ut av disse samtalene. Det er lovende nyheter. Hvilke konkrete fordeler ble diskutert under forhandlingene? Tjenestemannen nevnte potensiell økonomisk støtte og handelsavtaler som kan styrke forholdet. Å styrke handelsbåndene kan være til betydelig fordel for begge involverte parter. Absolutt. Økonomisk samarbeid fører ofte til gjensidig velstand. Jeg tror handelsavtaler også kan skape arbeidsplasser. Ja, økt handel kan stimulere vekst i ulike sektorer. Ble det reist noen bekymringer under samtalene? Noen tjenestemenn uttrykte bekymring for etterlevelse, åpenhet. Det er en berettiget bekymring. Åpenhet fremmer tillit mellom forhandlingspartene. Riktig. Den britiske tjenestemannen understreket behovet for klare retningslinjer fremover. Jeg setter pris på deres engasjement for å opprettholde ansvarlighet. Det er avgjørende for at enhver avtale skal lykkes. Hvordan tror du offentligheten oppfatter disse forhandlingene? Den offentlige opinionen virker forsiktig optimistisk. Mange håper på positive resultater. Det er viktig at publikum føler seg involvert i slike viktige avgjørelser. Ja, åpenhet med lokalsamfunnet kan bygge sterkere støtte for avtalen. Hvilke videre skritt forventes etter disse forhandlingene? Det vil sannsynligvis bli etablert et rammeverk for implementering for å skissere avtalene. Å etablere et tydelig rammeverk er avgjørende for å lykkes. Jeg forventer også at offentligheten vil få regelmessige oppdateringer. Det vil bidra til å dempe potensielle bekymringer underveis i prosessen. Kommunikasjon vil være avgjørende for å håndtere forventninger. Har du vurdert hvordan denne avtalen kan påvirke internasjonale relasjoner? Absolutt. Bedre relasjoner kan føre til mer samarbeid i globale spørsmål. Spørsmål som klimaendringer og sikkerhet er viktige områder for samarbeid. Partnerskap fremmer faktisk sterkere svar på globale utfordringer. Jeg håper forhandlingene fører til varige endringer. Jeg deler håpet ditt, Anna. Varig forandring krever engasjement fra alle involverte parter. Det er spennende å være vitne til historie underveis. Ja, det å være en del av denne prosessen kan ha en betydelig innvirkning på fremtiden. Jeg gleder meg til å følge utviklingen nøye. Sammen kan vi holde oss oppdatert på denne viktige reisen mot fremgang. Leksjon 2. Lage den perfekte kosekroken. God ettermiddag, Anna. Har du tenkt på hvordan du kan forbedre leseområdet vårt? God ettermiddag, John. Ja, jeg har vurdert noen tillegg for å gjøre det mer innbydende. Jeg tror at et lite sidebord til bøker eller en varm drikke vil fullføre den koselige krok. Det høres ut som en fantastisk idé. Et sidebord ville gitt både komfort og bekvemmelighet.
Nettopp. Det vil gjøre det mye enklere å drikke favoritteen min mens jeg leser. Jeg kan forestille meg å krølle meg sammen med en bok og en varm drikke rett ved siden av meg. Det bidrar til den generelt avslappende atmosfæren, ikke sant? Ja, det er sant. En koselig krok skal føles intim og beroligende. Hvilken stil på sidebordet ser du for deg i rommet vårt? Jeg ser for meg et trebord, kanskje med en rustikk utførelse som komplementerer innredningen. Et rustikt utseende ville passet vakkert til våre eksisterende møbler. Det ville gi et snev av varme, og forsterke den koselige følelsen. Bør vi også vurdere en lampe for ekstra belysning? En lampe ville absolutt forbedre stemningen, spesielt for kveldslesing. En myk glød ville skape et fredelig miljø. Ja, det ville bidra til å minimere belastningen på øynene når vi leser om natten. Har du vurdert å legge inn noen dekorative elementer også? Det er en utmerket tanke. Kanskje noen små planter kan gi et naturlig preg. Grøntområder lyser alltid opp et rom og renser luften. Jeg kunne også legge til noen dekorative bokmerker på sidebordet. Det ville tjene både et funksjonelt og estetisk formål. Jeg liker ideen om å ha personlig preg i den koselige krok vår. Personlige detaljer gjør at rommet føles helt vårt. Hva med puter eller et teppe? De ville øke komforten. Ja, myke puter og et varmt teppe ville innby oss til å slappe av. Jeg kunne finne et fargerikt pledd for å live opp området. Et fargeinnslag ville vært forfriskende og muntert. La oss ikke glemme bøkene i seg selv. Ja, det er viktig å ha favorittbøkene våre innen rekkevidde. Jeg gleder meg til å vise frem samlingen min i den koselige kroken vår. Denne kroken vil bli forvandlet til et fristed for oss begge. Jeg ser for meg at det er et perfekt sted for stille refleksjon og nytelse. Å skape et slikt rom vil forbedre vår generelle velvære. Jeg er enig. Det gir glede å lese bøker i en koselig krok. Bør vi planlegge en dag for å samle alle tingene vi trenger? Ja, det hadde blitt en morsom utflukt. Jeg gleder meg. Sammen kan vi gjøre vår koselige krok til virkelighet. Jeg gleder meg til å se hvordan alt kommer sammen. Dette blir garantert favorittplassen vår i huset. Leksjon 3. Forberedelse til en reise med kjæledyr. God morgen, Anna. Er du klar for turen vår? God morgen, John. Jeg tror jeg er klar, men jeg må pakke til katten min også. Pakking til et kjæledyr kan være komplisert. Hva har du tenkt å ta med? Jeg har allerede inkludert en kjæledyrtransportør på pakkelisten min. Det er viktig når man reiser med en katt. Det sikrer kattens sikkerhet. Ja, jeg prioriterer alltid komforten deres på reiser. Bør du også ta med mat til katten din? Absolutt. Jeg planlegger å pakke nok mat til hele turen. Det er klokt. Å ha nok mat forhindrer stress. Jeg må også ta med favorittgodbitene deres. De kan være beroligende for kjæledyr.
Godbiter kan gjøre opplevelsen mer behagelig for katten din. Bør jeg ta med vann også? Ja, det er avgjørende å ta med seg vann. Hydrering er viktig under reisen. Jeg pakker med meg en bærbar vannskål for enkelhets skyld. Det vil være veldig praktisk. Kjæledyr kan bli tørste, spesielt på lange turer. Er det noen andre viktige ting du synes jeg bør vurdere? Det kan være lurt å ta med et lite teppe eller en leke for å ha det litt hyggelig. Det er en god idé. Kjente ting kan bidra til å redusere angst. I tillegg bør du ha bånd hvis du planlegger å ta med katten din ut. Jeg har for øyeblikket en sele og et bånd klart for utendørsferier. Perfekt. Å sørge for at katten din er trygg gjør at den kan utforske på en trygg måte. Jeg vil også sjekke reisereglene for å ta med kjæledyr til reisemålet vårt. Det er en smart avgjørelse. Å forstå disse reglene er viktig for en problemfri reise. Jeg setter alltid pris på dine nyttige råd, John. Jeg hjelper deg gjerne. Det kan være givende å reise med kjæledyr. Ja, jeg liker å dele eventyr med min pelskledde venn. Katten din vil garantert sette pris på innsatsen din for å holde den komfortabel. Jeg håper det. Jeg vil at de skal føle seg avslappede under turen. Et avslappet kjæledyr fører ofte til en hyggeligere opplevelse for alle. Jeg skal begynne å organisere alt nå for å sørge for at jeg ikke glemmer noe. Det høres ut som en klok plan. Forberedelse er nøkkelen til en vellykket reise. Jeg gleder meg til turen vår, enda mer til å dele den med katten min. Det blir garantert et eventyr fylt med gode minner. Leksjon 4. Viktigheten av profesjonell antrekk. God morgen, Anna. Er du forberedt til det store møtet neste uke? God morgen, John. Ja, jeg planlegger å kle meg profesjonelt til anledningen. Det er en klok avgjørelse. Profesjonelt antrekk skaper ofte et positivt inntrykk. Selvfølgelig. Jeg tror at førsteinntrykket er veldig viktig. Jeg er enig. Jeg vil kle meg i dress for å vise min forpliktelse og seriøsitet. En dress utstråler selvtillit og profesjonalitet. Du vil se stilig ut. Takk, Anna. Har du et bestemt antrekk i tankene til møtet? Jeg vurderer en skreddersydd blazer med skreddersydde bukser. Det høres elegant og passende ut. Tenker du også på å bruke bluse? Ja, jeg planlegger å bruke en klassisk hvit bluse. Den er tidløs og allsidig. En hvit bluse passer godt til nesten alle antrekk. Det er et godt valg. Jeg ønsker å fremstå som kompetent og pålitelig. Antrekket ditt kan påvirke hvordan andre oppfatter deg betraktelig. Jeg ønsker også å føle meg komfortabel i klærne jeg har på meg under møtet. Komfort er viktig. Å være komfortabel lar deg fokusere på presentasjonen din. Jeg prøver å balansere stil og praktisk bruk i antrekket mitt. Det er en smart tilnærming. Vurderer du noe tilbehør? Jeg tenker på å bruke enkle,
men elegante smykker, kanskje øredobber. Det ville komplementere utseendet ditt uten å være distraherende. Nettopp. En subtil berøring kan forbedre profesjonaliteten. Hva med skoene dine? Har du et par i tankene? Jeg planlegger å bruke klassiske pumps. De er både stilige og profesjonelle. Pumps kan utstråle selvtillit, spesielt når de kombineres med skreddersydde klær. Jeg er enig. Det er viktig at alle detaljer stemmer overens. Hvordan synes du selve møtet er? Jeg er spent, men også litt nervøs. Jeg vil formidle ideene mine tidlig. Å være velkledd kan øke selvtilliten din i slike anledninger. Jeg tror det kan hjelpe meg med å roe ned nervene mine også. Å forberede antrekket ditt er en del av å sikre en vellykket presentasjon. Ja, det bidrar til min generelle beredskap til møtet. Jeg er sikker på at du vil gjøre et positivt inntrykk på alle som er til stede. Takk for oppmuntringen din, John. Det betyr mye. Jeg gleder meg til å se hvor godt du presenterer ideene dine. Sammen kan vi skape et profesjonelt miljø som oppmuntrer til suksess. Absolutt. Å kle seg godt setter tonen for hele møtet. Leksjon 5. Arven etter Alcott-familien. God morgen, Anna. Har du noen gang lest om Alcott-familien? God morgen, John. Ja, jeg har lest noen spennende historier om dem. Historien deres er ganske bemerkelsesverdig. Louise May Alcott, forfatteren, levde et fascinerende liv. Ja, virkelig. Hun støttet familien sin gjennom skrivingen sin. Det er ganske inspirerende. Hun tok også på seg ansvaret for å ta vare på sine 4 søstre. Det må ha vært en utfordrende oppgave. Det krever mye innsats å styre en husholdning. Veldig mye. Louise spilte en betydelig rolle i å forsørge familien sin. Jeg roser hennes dedikasjon. Hun gjorde ofte mesteparten av arbeidet som var involvert i å ta vare på søstrene sine. Ja, livserfaringene hennes påvirket skrivingen hennes i stor grad. Jeg kan se hvordan hennes ansvar for familien formet karakteren hennes. Little Women er en fantastisk skildring av livet hennes med søstrene sine. Karakterene resonerer med mange lesere. De viser frem gledene og utfordringene ved søsterskap. Jeg tror båndet mellom søstrene gjenspeiler Louises opplevelser fra det virkelige liv. Hvordan påvirket oppveksten hennes syn på kvinners roller? Louise kjempet for kvinners rettigheter og uavhengighet gjennom verkene sine. Det var ganske progressivt for hennes tid. Hun banet vei for fremtidige generasjoner. Hennes besluttsomhet om å skrive om kvinners indre liv var banebrytende. Det var forfriskende å se kvinnelige karakterer med dybde og ambisjoner. Mange lesere finner inspirasjon i historiene hennes. De oppmuntrer til motstandskraft og mot. Det er fascinerende hvordan hennes personlige utfordringer formet hennes tro. Ja, hennes engasjement for familie og plikt forble sentralt i forfatterskapet hennes. Hvordan klarte Alcott-familien å håndtere økonomien sin i vanskelige tider?
Familien hadde ofte økonomiske problemer. Louise jobbet utrettelig for å forsørge dem. Det er hjertevarmende å se hvordan hun balanserte lidenskap og ansvar. Hennes drivkraft eksemplifiserer viktigheten av utholdenhet i vanskelige tider. Jeg lurer på hvordan dynamikken mellom søstrene utviklet seg etter hvert som de ble eldre. Forholdene deres modnet, i likhet med deres forståelse av livets kompleksitet. Det må ha vært en vakker forvandling, fylt med latter og utfordringer. Ja, de forble nære til tross for sine individuelle veier. Alcott-søstrene representerer virkelig styrken i familiebånd. Arven deres fortsetter å inspirere lesere over hele verden. Jeg gleder meg til å se Little Women igjen. Den føles tidløs. Hver lesning avdekker nye innsikter om livene og utfordringene deres. Takk for at du snakket om Alcott-familien med meg, John. Jeg liker alltid å utforske slike rike historier med deg, Anna. Leksjon 6. Betydningen av profesjonalitet. God kveld, Anna. Har du lagt merke til hvor fokuserte noen kolleger er på jobben sin? God kveld, John. Ja, det ser jeg også. Dedikasjonen deres er imponerende. Jeg forstår hvorfor de er viktige på arbeidsplassen. De bidrar betydelig til teamets suksess. Faktisk fører deres engasjement ofte til enestående resultater. Hvordan tror du fokuset deres påvirker det generelle arbeidsmiljøet? Når enkeltpersoner er dedikerte, motiverer det andre til å forbedre prestasjonene deres. Nettopp. Et fokusert team fremmer en kultur preget av produktivitet og fortreffelighet. I tillegg inspirerer det til samarbeid og innovasjon blant teammedlemmene. Det er et viktig aspekt. Samarbeid trives i miljøer der folk brenner for arbeidet sitt. Jeg setter pris på hvordan svært fokuserte individer ofte deler sin kunnskap. Deling av ekspertise gagner alle og styrker kompetanseutviklingen. Jeg føler også at fokuserte ansatte har en tendens til å omfavne utfordringer lettere. Ja, de ser utfordringer som muligheter for vekst snarere enn hindringer. Deres perspektiv oppmuntrer til en proaktiv tankegang i teamet. Har du sett noen konkrete eksempler på dette fokuset i praksis? Jeg la merke til en kollega som, til tross for tilbakeslag, forble fast bestemt på å nå prosjektets mål. Det er prisverdi. Utholdenhet kan ofte føre til gjennombrudd. Jeg tror en slik besluttsomhet inspirerer andre til å opprettholde lignende holdninger. Ja, lederskap ved eksempel er kraftig for å skape en samlet front. Hvilke egenskaper mener du er viktige for å opprettholde fokus? God tidsstyring og effektiv prioritering er avgjørende. Jeg kunne ikke vært mer enig. Disse ferdighetene lar enkeltpersoner fordele energien sin klokt. I tillegg er det viktig å eliminere distraksjoner for å opprettholde fokus. Det kan være utfordrende, spesielt på travle arbeidsplasser. Å implementere strategier, som å sette konkrete mål, kan bidra til å bekjempe distraksjoner. Regelmessig målsetting kan veilede ansatte og gi en følelse av retning.
Denne tilnærmingen kan også styrke den generelle ansvarligheten. Jeg gleder meg til å se hvordan kollegene våre kan fortsette å forbedre fokuset sitt. Det blir spennende å se teamets vekst og utvikling. Profesjonalitet er avgjørende for individuell og kollektiv suksess. Absolutt. La oss fortsette å støtte hverandre i arbeidet med å oppnå større fokus. Sammen kan vi skape et mer engasjert og produktivt arbeidsmiljø. Jeg er spent på hvilken innvirkning vi kan ha som et samlet team. Leksjon 7. Utforsking av Jons kunstneriske lidenskap. God ettermiddag, Anna. Har du noen gang sett noen av maleriene mine? God ettermiddag, Jon. Jeg har ikke sett dem, men jeg har hørt om hobbyen din. Ja, hobbyen min er maling. Jeg fokuserer hovedsakelig på oljemaling. Det høres fascinerende ut. Oljemaling gir rike farger og teksturer. Ja, virkelig. Jeg elsker hvor livlige fargene kan være med oljemaling. Har du malt lenge? Jeg begynte å male for noen år siden, men det har blitt en lidenskap. Det er fantastisk å se hvordan hobbyer kan bli til noe meningsfullt. Jeg er enig. Jeg finner stor glede i å uttrykke tankene og følelsene mine gjennom kunst. Har du et favorittmotiv å male? Jeg liker å male landskap. Naturen inspirerer meg sterkt. Landskap kan være så fengslende. De gir en følelse av fred. Ja, de lar meg også eksperimentere med forskjellig lys og skygge. Har du noen gang stilt ut maleriene dine offentlig? Det har jeg. Jeg deltok på en lokal kunstmesse. Det må ha vært en spennende opplevelse. Hvordan gikk det? Jeg var nervøs i starten, men det viste seg å være en givende opplevelse. Jeg kan forestille meg tilfredsstillelsen av å dele arbeidet sitt med andre. Det var utrolig å se folk sette pris på kunsten min. Jeg solgte til og med noen av maleriene mine. Det er en fantastisk prestasjon. Det må føles bekreftende. Det gjør det virkelig. Det er givende å vite at andre liker arbeidet mitt. Får du ofte tilbakemeldinger på maleriene dine? Ja, jeg setter pris på konstruktiv kritikk. Det hjelper meg å vokse som kunstner. Det er en fantastisk tankegang. Det viser din forpliktelse til forbedring. Jeg tror at hvert maleri lærer meg noe nytt. Finnes det noen kunstnere som inspirerer arbeidet ditt? Absolutt. Jeg beundrer verkene til Vincent van Gogh og Claude Monet. De har begge en så unik stil. Fargebruken deres er fascinerende. Ja, de har en måte å fange følelser og skjønnhet i kunsten sin. Har du noen gang vurdert å ta formelle kunstkurs? Jeg har tenkt på det. Formell opplæring kan forbedre ferdighetene mine ytterligere. Det kan gi deg verdifulle teknikker for å forbedre maleriene dine. Jeg ser for meg at det ville være inspirerende å lære av erfarne kunstnere. Workshoper og kurs kan også fremme kontakter med andre kunstnere. Det ville være gunstig. Å dele erfaringer kan føre til nye ideer.
Jeg vil gjerne se mer av arbeidet ditt. Kanskje du kan holde en liten utstilling? Det er en interessant idé, Anna. Jeg skal vurdere det i fremtiden. Jeg tror du har talentet til å dele med et bredere publikum. Takk for oppmuntringen. Kunst beriker virkelig livet mitt. Jeg gleder meg til å se din kunstneriske reise utfolde seg. La oss sammen fortsette å utforske kunstens og kreativitetens skjønnhet. Leksjon 8. Utvide kundebasen. God ettermiddag, Anna. Har du vurdert markedsføringsstrategien vår for den nye produktlinjen? God ettermiddag, John. Ja, jeg tror vi må utforske kreative tilnærminger. Det er en god idé. Innovative strategier kan tiltrekke seg en bredere kundebase. Absolutt. Å fange opp mangfoldige demografiske grupper er avgjørende for veksten vår. Hvilke konkrete strategier har du i tankene som kan appellere til et bredere publikum? Vi kunne utnytte markedsføring på sosiale medier mer effektivt. Sosiale medier gir et stort potensial for å nå ut til ulike kundesegmenter. En målrettet reklamekampanje kan vise frem produktene våre til bestemte grupper. I tillegg kan engasjerende innhold bidra til å skape begeistring rundt merkevaren vår. Jeg liker ideen om å kjøre interaktive kampanjer eller konkurranser på nett. Konkurranser engasjerer kunder samtidig som de øker merkevaresynligheten betraktelig. Vi kan også samarbeide med influensere for å utvide rekkevidden vår. Samarbeid med influensere gir ofte troverdighet til produktene våre. Deres anbefaling kan introdusere merkevaren vår til deres dedikerte følgere. Hva med å utforske partnerskap med andre merker som samsvarer med våre verdier? Det er et utmerket poeng. Samarbeid kan skape gjensidige fordeler for begge merkene. Felles markedsføringstiltak kan også redusere kostnader og samtidig øke eksponeringen. Jeg har sett vellykkede samarbeid føre til økt salg og merkevarekjennskap. Ja, og det fremmer fellesskap mellom ulike merker og deres publikum. Vi bør også vurdere å diversifisere produktsortimentet vårt for å appellere til ulike preferanser. Å utvide produkttilbudet vårt kan tiltrekke seg nye kunder som ønsker variasjon. Jeg er enig. Å gjennomføre markedsundersøkelser kan gi verdifull innsikt i kundenes behov. Å forstå kundebasen vår vil gjøre det mulig for oss å betjene dem bedre. Hva synes du om å organisere arrangementer for å promotere produktene våre? Å arrangere arrangementer kan skape en personlig forbindelse med kundene våre. Interaktive opplevelser lar kundene engasjere seg i merkevaren vår på nært hold. Jeg tror det øker kundelojaliteten og oppmuntrer til jungeltelegrafen. Det er utrolig viktig. Fornøyde kunder deler ofte sine positive opplevelser. Jeg gleder meg til å utarbeide flere ideer om hvordan vi kan utvide rekkevidden vår. Sammen kan vi utvikle en helhetlig strategi som fungerer effektivt. Jeg er spent på å se hvordan disse initiativene vil bidra til å utvide kundebasen vår. Leksjon 9. Oppdage den lokale parken. God ettermiddag, Anna. Har du besøkt den nye parken i nabolaget vårt? God ettermiddag, John. Ja, jeg var der forrige helg.
Det var nydelig. Jeg har hørt at de har turstier. Hvordan var de? Turstiene er godt vedlikeholdt og byr på vakker natur. Det høres innbydende ut. Hva slags trær og planter så du? Det finnes diverse arter, inkludert eik og lønn. Blomstene er fargerike. Det må være et fantastisk sted å slappe av og få kontakt med naturen. Absolutt. Jeg følte en følelse av fred mens jeg gikk på stiene. La du merke til om det var mange som koste seg i parken? Ja, ganske mange familier var ute og koste seg. Jeg forstår at de også har en lekeplass. Hvordan så den ut? Lekeplassen er fantastisk. Den er utstyrt med moderne husker og sklier. Det høres flott ut for familier med små barn. Ja, det var sant. Flere barn lekte med glede. Latteren deres bidro til stemningen. En lekeplass forsterker fellesskapsfølelsen i en park. Jeg la merke til at mange hadde piknik på gresset. Et piknikområde oppmuntrer til sosialisering og nyte tiden utendørs. Ja, folk hadde bredt ut tepper og tatt med seg deilig mat. Hadde du piknik, eller bare nøt du atmosfæren? Jeg hadde ikke piknik, men jeg skulle ønske jeg hadde. Neste gang tar jeg med meg litt snacks. Det ville gjort opplevelsen enda hyggeligere. Jeg planlegger å samle noen venner for en pikniktur i parken. Det hørtes herlig ut. Det hadde vært en fin måte å tilbringe tid sammen på. Vi kunne også utforske turstiene etter måltidet. Å kombinere aktiviteter gjør det til en hel dag med moro, avslapning. Jeg gleder meg til å komme tilbake, oppleve parken igjen. Kanskje vi kunne arrangere en piknik sammen. Det hadde jeg elsket. La oss planlegge det snart. Vi kan invitere andre i lokalsamfunnet vårt. De vil kanskje også like det. Det ville absolutt fremme en følelse av tilhørighet blant naboene. Steder som denne parken oppmuntrer til sosiale kontakter, noe som er viktig. Jeg er enig. Å tilbringe tid utendørs kan forbedre velværet vårt. Jeg er glad for å høre at du likte besøket ditt. Takk, John. Jeg gleder meg til mange flere minneverdige opplevelser der. La oss gjøre vårt neste besøk til en minneverdig begivenhet fylt med latter, god mat og natur. Leksjon 10. Utforsking av markedsføringssamarbeid. God morgen, Anna. Jeg håper du har det bra i dag. God morgen, John. Jeg har det bra, takk. Hva tenker du på i dag? Jeg ønsket å gjenoppta diskusjonen vår om å utvide forretningsstrategiene våre. Det høres rimelig ut. Hvilke spesifikke områder vurderer du? Jeg mener vi bør diskutere potensielle markedsføringssamarbeid. Samarbeid kan øke rekkevidden vår betraktelig. Jeg er åpen for å utforske dette videre. Flott! Samarbeid med andre merker kan introdusere produktene våre til nye målgrupper. Ja, og det kan skape en følelse av fellesskap blant likesinnede bedrifter.
Absolutt. Samarbeid kan også redusere individuelle markedsføringskostnader. Det er et utmerket poeng. Skal vi skissere potensielle merkevarer vi kan kontakte? Jeg har noen selskaper i tankene som samsvarer godt med verdiene våre. Jeg vil gjerne høre forslagene dine. Et merke som skiller seg ut er EcoStyle. De fokuserer på bærekraftige produkter. EcoStyle ville passet utmerket. Målgruppen deres samsvarer med vår målgruppe. Nettopp. Deres engasjement for bærekraft resonerer med vår merkevarefilosofi. Hvilken type samarbeid ser du for deg med dem? Kanskje en felles kampanje som viser frem begge produktene våre. Det kan tiltrekke seg oppmerksomhet og generere interesse fra begge kundebaser. Hva med å arrangere et felles arrangement for å promotere kampanjen? Et felles arrangement vil skape minneverdige opplevelser for kundene våre. Vi kunne tilby vareprøver fra begge merkene. Det ville være attraktivt for deltakerne. Jeg liker den ideen. Å tilby giveaways kan også øke engasjementet. Ja, alle elsker en god giveaway. Det oppmuntrer til deling på sosiale medier. Er det noen andre merker du synes vi burde kontakte? Jeg vurderte også Trendy Home, et populært interiørfirma. Trendy Home har en betydelig følgerskare. Samarbeid med dem kan gi gode resultater. Vi kunne lage en spesiell kolleksjon som kombinerer stilene våre på en effektiv måte. Det høres spennende ut. Synergien mellom produktene våre kan vekke blest. I tillegg utfyller estetikken deres merkevareimaget vårt på en vakker måte. Skal vi utarbeide et forslag for begge merkene? Ja. Et gjennomtenkt forslag kan fremheve fordelene ved samarbeid. Vi bør legge vekt på gjensidig vekst og felles publikum. Jeg vil utarbeide en foreløpig skisse for forslaget. Når du har gjort det, kan vi finpusse det sammen før vi tar kontakt. Jeg gleder meg til å samarbeide med deg om dette. Sammen kan vi skape sterke partnerskap som forbedrer merkevaresynligheten vår. Absolutt. Fremtiden ser lovende ut med disse potensielle samarbeidene. Leksjon 11. Kunsten å rebrande. God ettermiddag, Anna. Jeg har tenkt på merkevarens identitet. God ettermiddag, John. Hvilke spesifikke aspekter ved dette vurderer du? Jeg vurderer om det er nødvendig med en ny merkevarebygging på dette stadiet. Det er et godt poeng. Rebranding kan puste nytt liv inn i imaget vårt. Nettopp. Det kan tiltrekke seg nye kunder og gjenopplive interessen blant eksisterende. Har du lagt merke til noen tegn som tyder på at det er behov for endring? Jeg har observert synkende engasjement på våre sosiale medieplattformer. Det er bekymringsverdig. Å engasjere seg med publikummet vårt på nett er avgjørende for merkevarelojalitet. Ja, å fornye merkeidentiteten vår kan hjelpe oss med å få bedre kontakt med målgruppen vår. En fornyet visuell identitet kan gjøre merkevaren vår mer attraktiv. Hvilke elementer ved rebranding synes du er viktigst å vurdere? Først bør vi evaluere logoen og fargevalget vårt.
Disse elementene påvirker førsteinntrykket i stor grad. I tillegg kan vi revurdere budskapet vårt for å sikre at det resonerer med nåværende trender. Et sterkt budskap kan skape emosjonelle forbindelser med kunder. Har du tenkt på hvordan vi kan måle effektiviteten av rebranding? Det er et viktig spørsmål. Vi må etablere klare målinger for suksess. Kanskje det å spore engasjement på sosiale medier ville være en god start? Ja, vi kunne måle økningen i antall følgere og interaksjoner. Undersøkelser kan også bidra til å måle kundenes oppfatninger før og etter en rebranding. Å samle tilbakemeldinger direkte fra kunder gir uvurderlig innsikt. Videre vil overvåking av salgsdata vise oss om rebranding påvirker inntektene. Absolutt. Forbedrede salgstall tyder på at innsatsen vår er effektiv. Vi bør også vurdere å sette konkrete mål for engasjement og salg. Målrettede mål vil hjelpe oss å holde fokus og evaluere fremdriften. Jeg ser for meg at vi gjennomfører en grundig analyse før vi foretar noen endringer. Det ville sikre at beslutningene våre er godt informerte. Jeg er begeistret for potensialet i et rebrandinginitiativ. Meg også. Det kan forandre merkevarens tilstedeværelse i markedet. Sammen kan vi skape mer overbevisende og relevant merkeidentitet. Jeg gleder meg til å utforske denne transformasjonsreisen sammen med deg.